Hva er sånn her til lur? Vet dere hva slags butikk det her er? Nei. Var det helt vanlig? Det er klarmebutikk. Klar. Ferdig. Gå. Mamma, jeg vil ha den. Hvis jeg hadde hatt den i barnehagen min, ville jeg lekt med den hele tiden. Jeg tror det er noe mer. Hva hadde du sagt hvis bestemor og bestefar hadde gitt deg den til jul? Hadde jeg lekt med den, men ingen annen enn den. Hadde dere blitt glad, da? Er det noe annerledes med tingene i butikken her enn andre butikker? Nei. Alt som er i den butikken her, har noen andre brukt før. Hva tenker dere om det? Kult. Det er mye.